Markus Neby, det din tur til å holde i det møtet i Petri Morgen. Ja, det skal jeg nå, vet du. Og jeg ble inspirert av Helgens Gullruten og skal nå presentere noen nye TV-konsepter som jeg forhåpentligvis kan føre til en gullrute ja. til meg. Mm. Og så kan du vurdere om det er gode nok i ja, okay. det da. Jeg er spent. Bare, jeg har noe, kjør noe musikk her. Fire måneders middag. Det er da kjendiser med måne som konkurrerer og lager den hyggeligste middagen. De spiser middag, så kan de si kule måneting til hverandre. Åja, det er fire kjendiser med måne. For jeg trodde det var en middag som, altså, som varer i fire måneder. Åja, i fire måneders som en, middag som en, slags, som en slags Big Brother tror, sant? Det er ganske bra det også, jeg tar med det nå ja. Jeg tror flere måneder, fire måneder altså på hodet er på en måte kanskje et litt lettere konsept å få laget da.